Når det kommer til skjeting av Tara som bor og kappenna, her er den som kappa, og den er ubehandlet selv i. Det som kan skje da, det er at da kan du trekke fukt ned i, og da blir det enda en dårlig, og du kan også få mestfarging på terrassen din. Og da kommer garantien ikke til å dekke det. Men måten du løser det på, er at du tar olje, treolje. Her har vi naturell farge, og da har vi klar olje. Den får du også i forskjellige farger, alt etter hvilken farge du har på terrassen. Tar du oppi en svamp. Slik. Tar du en inn. Oppi, dyppa. Sånn. Da er den god. Og når det kommer til vedlikehold av Møre Royal terrasse, så skal du bruke den her. Møre Royal Exclusive terrasseolje. Den skal du bruke minimum hvert 7. år, og på første strøket, uavhengig av valg av farge, blir det anbefalt å bruke klar, fordi at hvis ikke så blir farget på den originale terrassen mørkere. Etter det så kan du godt bruke farger. Men det er veldig viktig å huske på forskjellene på den.